Ja, vi skal få letja saløtna framfor Herren, be om hans sikning og visdom. Ja, Fær i himmelen, vi takker deg for året Herre, som så rukt her, og Herre som du skriver til okkara Herre, ja, vi kunne bare lære av til Herre, være styrst, oppmuntre jeg, og Herre heter at vi kunne være bedre for at henne til Herre. Du kan gjørast kjønskere i okkara Herre, at vi kunne være nøydelig anpå i tøyne hånden, og så er Herre være vi til at du er med ta navn til Herre. Sikna til året til okkara morgon, tøyne sannlager Herre, og virka til vi andre tøyne til okkara. Så slett jeg ut alt tøyne hentor, og i Jesu navn. Amen. Ja, så det 4 Korinthbrev som evne. Og jeg begynner vi så for å takke et ivelit, hvordan dette begynner i Korinth, og jeg kunne også med at sambandet her, så leser vi i Apostlasøvne kapittel 8. Dette Paulus som og tro på for syne, kommer til Korinth. Og jeg halte det som så gøy å begynne ta vi for hokse om Korinthbrev. Jeg vil bare søtja hvordan dette begynner i. Apostlasøvne kapittel 8 og fra 1. vers. Etter dette fører Paulus ur Aten og kom til Korinth. Her hittet han jøda og i Aquila og var attaur ur Pontus. Han var fra korsten kommet ur Italia ved konusynet Priscilla. Tog Claudius sier givet til på at alle jøder skulle fære ur Rom, og til torra fører han. Og vi til at han har samme yrke, var han tjataimon, og arbeid. Yrke torra var at gjøre kjøld. Men hver sabbat heldte han samtaler i synagogene, og samførte begge jøder og grikker. Da Silas og Timotheus kom ur Makedonia, hei Paulus tog nå mykje å gjøre vi at tala, og vittna for jødene at Jesus Kristus. Men da der stod i møte og spotta av, riste han dosti av klævensøynen, og sier vittar, blåtikkere kom i utikkere egna høtt, røyner. Heretter færre til høytningarna. Så fører han heiane, og fikk seg tilhalt av manne og at Titus Justus, og som dorska i god. Hus hans har vært tatt ved synagogene. Krispus, synagogestjåre, kom til trygg for Herren ved øtlen husesøyne, og nekver korintmenn som hørte han kom til trygg og låte seg døypa. Herren sier ved Paulus og sjøen og nottene, øttast ikkje, nei, tala og ti ikkje, tog vitt der, og ungen skal letja hånd av te, at gjøre at nekka ilt, tog jeg har nekk folk, og jeg har som boi. Så var han her og 6 måneder, og lærte årgods mittlen torra. Jeg hadde vi stekka bare her. Her sykja vi hvordan Paulus kom til Korinth, og gjør som han var venner som ville lese. For først til jødene kunne jeg ta om evangeliet, men da tar så vrekka til, så fer han videre til høytningene. Om vi tok så synder om kanskje akkurat årstal, sett akkurat årstal væreslig også, så ikke det heter at nær aloi kan hette være vær. Hesen Gallio som vi nevnte ur 17. I byrja av julemanna i Øynaltrus. Så kanskje dette være av var i Øynaltrus at Paulus kommer til Korinth. Og vi så ikke at han hittar Priscilla og Aquila, så var færen ur Rom, og til å være omlai var 24. Og så ikke at her er Paulus, han sa handverk, det har vært at gjøre kjøld. Så det kom i et naturligt samband hese, så Paulus så tjataim. Og som vi så var han her 8 år og 6 måneder. Om hesti og 2 trus, fer så Paulus til Efesos, og ved til Jerusalem.
Priscilla og Aquila til stekka etter i Efesos for å hjelpe til gaveryka Apollos ur Alexandria og til for å hjelpe noen og lære ham mer og så videre. Og 17. så kommer han til Korint at han er samkommet her. Og da har vi 17. enda apostelen i Asia. Men Apollos i Korint, da har vi kommet til apostelen av Nujjan, da kommer Paulus atter til Efesos. Og så trio trobra førsøyne om hesti og i trojaltrus hettar, og han stekker her i omlag 2 og et halvt år. Og til helst tullige som togjerskaj at Paulus skriver det brevet som vi så nevnt og i 4 Korintbrev 5:9. Og dette brevet som Paulus sier til misskilt av Tøymen og Korint. Og så at han grøy fra at det som mønte vi. Så det misskilt det. Det brevet så 17. borstermist. Paulus han fratter om disse her misskillingarna fra Tøymen til Kloe, som så ikke byrjan i 4 Korintbrevet. Og så kom og sendte bøyene Stefanas, Fortunatus og Akaikos til Paulus vi bøynløy spurningen og grøyte honom fra tog som valgte strøy og i samkomne. Så 4 Korintbrev helst skriva og i trojaltrus etla fyraltrus som svær til hesa spurningar og til ausemjer som var i samkomne her. Men etter ætla døma så løste jeg at ikke trobløkene i samkomne. Og til mølt at Timotheus han som ber seg togjentene, så kan nevnt han i kapitel 4, vers 16, og i kapitel 16, vers 20. Paulus gjør seg av å vidja samkomne 8, og han tåsar i 17 Korintbrev 2 om dette at han ikke har valgt at han må sorg. Men til evig sorg at han må, man kan si, bare skriva til tørra og vise til for at hjelpe til å gjøre til å rettele vi tog som de hadde å strøyast vi. Og han fer så å vise til å tria sinde, og til gjør han så av sånne tro på det fer. Og her er så en mæver nevntor som vi kommer sinde inne på om det løtta, som en av sånne årsøkene til at han skriver til en person her som har livet og i alvarslige sint. Så etter så 17. vidjan hans herra, og at han etter kom til Efesos, så sendte Paulus et brev til Titus, og dette brevet til valgte en sorg, til at jeg var til at han så tikt kjentor damer i det som brevene. Og så kommer en opprøsteren til Demetrius Silversmie, og Paulus feser Efesos til Troas, for jeg hittar Titus, men han finner ikke Titus, og skunta seg så til Makedonia, til han styrte 4 trykkløyga Titus her. Men han hittar så Titus her, og Titus hever begge nøkker gautøyende av Berenon om støvna. Så han kom i Korint som holdt, men du kan si at tyverre så det øysene tøyende om at det nekrer til flokker som ikke tykker ontor, eller vi tog som Paulus skriver til tørra. Så ur Makedonia skriver Paulus 17 Korintbrev, og kommer så igjen til tørra av 3 og vidjansvinne, og tar vidt av vetre 6 altrus. Så vi tar 4 og 17 Korintbrev i Nye Testamentet. Men vi så ikke at han sier bare til brev som skriver Aren, som misskilt. Og i kapitel 2 i 17 Korintbrevet et 3 brev som vi ikke har. Så vi kan si at vi har av de brødene som det ser ut til, eller som vi så ikke av Heson, har vi til nasta og det 4 brev. Men det er det som God har lett skriva til okkara og til okkara at lære av. Så
Og hugsa om endamal ved brevnen, langt her sutja vi at her til at Paulus han har bare finnes spurningar, og til nekka som tar han miskilt. Så ta hugsa om samanbera kanskje 4 Korinthbrev, og jeg vet at 4 Korinthbrev og 17 henger saman, men ved det så hugsa vi særlig om 4 Korinthbrev. Om vi skal samanbera 4 Korinthbrev, vi har også andre brev, ta hugsa om til dømes Efesos brev, så, og kanskje samkomne her, så vitjer Efesos brev med annet av sannløykan, samkomman, bror Kristus her, og hever hugsa om åtte kvart godsbaden, åtte kvart menneske, som tidser med her Jesu i hjertet, og tror at han en pastor av samkomne, så bror Kristus her. Tar vi så også om 4 Korinthbrev, så kjær vi det, dette til øyne stedbundne samkom. Og her kunne også jeg vil lese kanskje bare en 3 vers ur 4 Korinthbrevet, så kjær vi det i kapittel 8, bæje kvante til, og hver kan få glede av det. 4 Korinthbrev 8:8. Paulus, vi vilja Guds kalla til apostel Jesu Krist, og brøveren Sostenes. Til samkommer Guds, som og i Korint de som halka og i Kristi Jesus, kalla, høyle, sama vi öllun som av øynun og hverjan stegi akalla navn, Herre okkara, Jesu Krist, torra og okkara. Så ikke til samkomna og i Korint, men vi kan si at vi tar øyne pjøy her. Så sama vi öllun som av øynun og hverjan stegi akalla navn, Herre okkara, Jesu Krist, torra og okkara. Så gjerne vers 9. Trofast God som tid var kalla vi til samfella ved son hans herra Jesus Kristus Herre okkara. Brevet til samkomna i Korint, og vitjer støvene her. Men vi sutja at jeg sannelig øysene til okkara og til alt herra som akkalla navn herrans og øyne hver steg. Og så kan vi si at nå får vi et innlitt i en samkomma, vi kan si at vi kommer godt inn til en samkomma som i det første øldene. Og hvordan ser seg ut i Korint. Og vi må stedfeste at det har også om dette som Paulus byrjar skriva til Torre, at vi det kalla til samfella vi han, vers 9. Det har vi kalla til samfella vi Herren, Jesus Kristus. Og så heter, som han byrjar ved å si, at de halka i Kristi Jesus, og de kalla, og de høyløv. Han byrjar ved å ta som heter her. Hva vi det kalla til, og støve okkara i Kristus. Da vi så hitje etter hva Paulus har vidtjera, og hva det strujast vi, så må vi stedfeste at, eller vi kan si sånn at her nekv at arbeida vi. Og kanskje tar vi hoksa om okra tropoløykar, eller okra samkommer vi kjenner vel, så kanskje tar suttja inn i Korint at de hadde sannelig øysene avbjørngar og tropoløykar. Og det som enda mal til honom til han skriva brevet, og som andegås innskja virke i samkommet i Korint, til hettar at tid heva øyna støv i Kristus. Men han støvan øyer øysene heva øyna praktiska avløying. Tid kalla og høyløv samfella vi Kristus. Men det er øysene suttjast i tikkara løyve og tikkara virk. Og vi kan si at han byrjar av en så vekran så gav han mata at han drever gjørstene til Herren og frelsere. Da vi så skulle si nek om etter, så må vi stedfeste at det ser ut til at andi heimsens, vi kan si at anden, det som er i heimen og rakja,
etter öllna døme hei stora eller større avverskan, öllna for stora avverskan og samkomna i Korint, heldur en anda gods. Og så kan säga høyast at gaver, heilig andans, nøye gavnar, her var fløyre tøymens var virknar, torra middelen. Det finnes et ivelit i Korintbrevet, men æren for hitje på det, så kunne vi byta kanskje brevet sunter og på imska matar, og sånn at jo einfaldar det bedre minnes det. Så etter dette at og hitje etter hvordan Paulus vittjer bei spurningarna og trætnar ausæmnar, ta troblagan som her, så kan vi säga om vi byter det sånt tro i, at de første 6 kapitlarna her regner Paulus at løysa trætnar, eller djeva tøymer rak, hvordan sa trætnar, eller årastrøy i torramiddelen, øyer er vera løst. Og han grøy fra hos han er fratta, fra tøymen tja kloa, og han innskjør og viser tøymon tøytningen av øynløyka og i avskåan, og man kan säga framför eller sinne. Hvordan det virker sammen. Og skal jeg til de første 6 kapitlene, og vi bøyde det, og så er det nok så stor pett. Så fra kapittel 6, ta kommer Paulus inn i disse spurningene som han finner fra tøymen. Det er så ikke jeg vet, han begynner kapittel 6, vi sier nå vi vet det. Og her vittjer han så røkken kapitlene der, kapittel 6, her er det så samband vi tjonaband, og så kommer det imisk om, man kan si, så er det fralse og abert, færre kapitlene der, og 8, så er det antallige nøygaver og fyrskipene samkomne, tar kom til kapittel 12. Så kommer det til samanskottet, som er hjelp til de fatøk og nøysikkene, eller høylovo i Jerusalem, og så sier han også fra om Apollos i kapittel 16, som for å komme til Torra. Men her mangler en kapittel i hesten her, og det kan så være til 3, at i kapittel 15, ta gjør Paulus her avmerk at tåsa om opprøsene av deg, til å si, til liknande opprøsene, og vi så ikke øyne at ut i kapittelen, her er øyne spurningar som Paulus sverer, til dømes kvarjon, ja, hvordan ser så til liknande ut som vi så oppe i. Så kapittel 15, angstvekna, så ikke jeg vet, er et hattarpunkt i brevene. Og så kunne vi kanskje huksa, kan det være sånn at Paulus tar han fratter om støvene og skiler hvordan det er her, huksar at dette kanskje en av de grunnleggende troblagene de har, at de er nokta opprøsene eller ikke skiljene. I øtlen for seg så ståren avmerk vi opprøsene, og jeg husker jeg vidt i neste tøymannen kommer jeg ikke stått på kapittel 15. Her er det nek spennende jo, men så ikke at her kommer etter vi opprøsene, og hva så tøymannen som livet, og så videre. Så kapittel 15, vi må inn i sinne i øtlen for han stender som opprøsner kapittelet. Men tar vi så ta seg om disse trobløkene som er i Korint, og for jeg nærmere på akkurat tog, så er det også en tydning av mye at hos som heter at dette brevet er også en vittnesbord om at det finnes en samkommer i Korint. Her er noen kær, elskelig tryggvande, en vittnesbord om kraftgods og evangeliet. Og her kanskje høskende jeg vil hoksa synder om hva er det for en bøyer Korint? Hva er det for omstøver som det samkomman er under og lever mitt i? Og jeg får bare nevne noen få ting til å lese om søvnet til Korint. Korint er særlig kjent for avgått av tempelet til Afrodito, avgått noen, og her var 1000 skøtjer knyttet til avgått av dorskene.
og ta rujtje døme, og ta avlevnaver, og ta særlig som moralske avlevnaver som ekkjent i alt som er til å gjøre og bojen, var dette samkomma mitt ui. Og hesten avmoraleren er så stor avverskan at vi kjenner etter at det fer at hotek og i akkurat malbord til å si at ta vi si en skøtja så vet vi at det er et alvarslitt og negativt lagt år, men moraleren i Korint var så løsner at en korintisk jenta eller en korintjenta har samme tøtning som en skøtja. Så också det kan det hotas. Ja, en korintjenta eller. Det är det samma som en skøtja. Så vi kan bara huxa oss det är uppgångarna och det livet som har varit här. Jag kanske lika kunde inte helt. Det är så fjärrfråk. Men samståndes är ja, och ta sig i Korint och vi läser i Bibeln i Akaia så kommer vi huxa om nutøyar i Greklandet där. Men Korint var øysne en sted her og ta ramverska valgte heie, man kan säga. Disse landshøvdingen Gallio, han sa sette vær her. Og Sjån Korint hever en lenga søvå til heie øysne en opprøst med ram og ble så byggt opp at og så gjør. Men bare så vi skiljer etter her at støvan i Korint da det kom til etter vi tog moralska, det var helt ut av leie. Høvast det, så kom et omtrast at en av tamon spurning som var vidkjørter i 4 Korintbrevet hettar at her gjer ein brøver nekka som enda ikke finnes det mittelen høytningene her. Det at han lever sammen med kone færsøns. Så det var høvast alt av lovlet her. Etter tog borgerlig rattaskipan. Og lykka så hendet det i samkomne. Men det er også moralen i Korint, så er det alt dette her. Og sier fullkomlig omoralst og kom øyne til tar handelsløy og alt dette her. Så det som Paulus byrjar og tar han og skriver til tar til heter at han røyner at lett seg grunnene for at motivera til å gjøre taimon og her var det okkon ho til et liv som samsverar ved støvene til en badne gods i Kristus. Og nå er vi i iveliten av brevnen, så hoa sier øysene tar vi så hoksa om lesa Jøkken Korint, og så ikke alltid hoksa vi altså at det skal bli til ved sommon at tog som ganger fyrs. Men vi legger mest til åt at Paulus sier ikke en spurning vi tar frels. Det er godt spød, vi trunner i han. Men han sier at det er løyve, eller at det er gjerra. Det er det som ikke er lei. Så i øtlenesen er alvarslige, så sier jeg vi til, og vi sier også at det som Paulus løser til å komme til kapitel 3 ut etter det heter at jeg legger akkurat tjenest for Herre Jesus Kristus. Og vi kan si at et annet etkjenne for Korint, som også avvarskar til samkomne, er heter at Løyvi her snur seg om sjálvsøkne etla ein sjálva med. Så det var egen dorskjeng etla hva er best for meg, hva er mest på seg ur. Det var jeg som var i hasete her. Og så halte jeg at vi får hitje på at det er ivelite. Hette så at Møyra nagrøyne litt ivelit, som jeg har langt ur ankra bøk og brøtta sindre og så videre, og jeg halte hver for at jeg bruker et ivelit, så brøyde jeg det. Så tid er velkomna å brøyde det akkurat som tid halte rikka best til tikko. Men og av baksøyne her er så et ivelit iver når brøvene er skrivet som Paulus skriver. Så synes jeg at det kommer til etter 4 og 17 av Korintbrev, så er til dømes Galaterbrevet og Thessalonikerbrevet skriver i år. Men
för att grimpa ett iveligt. Annars må jag säga att damer väl iveskrifterna i kapitlen och i Bibeln tjockon. Så är snar att vi finna akkurat som kött och få bara iveskriften ett gott iveligt ivebrev. Men här så att vi tar en gång till början kapitel 8 och så där finns något verserna och jag också inte versen som mer om det som han vitcher så jag läser bara det. Men han hälsar och säger hur han är och hur det till. Och så heter att han tackar för det som nöje gossar Eureka. Och ta och läsa bra så kommer det också alltså men ja nöje gossar Eureka storverk mitteln torra. Och så den nästa punkten så vitcher han heter vi flockatrotte eller stroj och i samkomne. Han går ifrån hur han är hörstunta og årsøkene, og i sånn samband så går han også fra tog som er miskilt av tog som han skriver i. Til dømes da han skriver at det skulle ikke være sammen ved sidløsningen og hårkallsvåger, så måtte han ikke som holdt i sin heim. Tog som han sier, så måtte jeg ut av heim. Nei, det heter at ha en brøver, eller en som er samkomne, og et godsbad, så er det ta øye til ikke finnes det. Og så kan man säga så kommer han vid en vitcher eller hur det heter öra lösast. Och som tredje punkter så kan man säga avskil, jag var kanske allvarligt men allikevel så alltid att det har ett år till vi känner heter att det skil och vita. Så det är så men till avskil av en öken samkomne och heter vanrökt tyckt av syndaran eller syndaron. Her også at han sier vidt at tid vitjer ikke det som ditt øye, at det slipper bare å genke, å være. Ditt øye for å ta seg ved vidkommende, og så videre. Så det er vannrøkt av tog. Og vannrøkt av selv at løse personer avsærmer. Han sier at det er avsærmer tikkere av midtelen. Så ferdig i ratten, altså ut i Korint, vi er sånn her, stedet for at det løser det tikkere av midtelen. Og så kommer dette livet som så Korint var kjent for i samarbeidet av moralska, at det var øysene vannrøkt til Heimon, at livet i kinslige røgnløyga. Og så, som det fjerde punktet her, så hokser han, så er det inne i sånne trobeløkene som er samkomne, og vi kan kalle dette mannagongter, eller i hva som bruker et år vi skal bruke her, men mannagongter vi kjente tjona band i kapitel 6, og her vitjan heter vi tjonabande, og så kinslig frahalt ui tjonabanden. Nekka som tar høtt og miskilt, og kanskje tidsi inn fra øron, utan det kristna, men hva Paulus grøy dem fra at skal hetta være tjonabanden, så må det være en grøy avtala i middelen tjonene, og semja middelen torra. Det er jo sånn at det er gift, så har vi skilter i for hver øron, så har vi ikke det. Og så sier det neste tjonaband og tjona skilnaver, så tjonaband og tjenesta, og så oppa til gifta og antjer. Og så kommer vi til mannagong, vi vil ikke til frelse til kristne. Og frelse til kristne samband vi avgått av dorskan, han vil ikke hette, ja, men hvis nå heter offra til avgått, kan jeg etta det eller ikke? Og han vil ikke til at det finnes jo ikke annet god enn god. Men hva nu er nästa måned? Hvis en sida vet det er avgått av kjøtt, ja, så er det ikke takket det. Det er også som han. Men for meg personlig, sier han, og så er det. Og for kanskje at han personen selv gjør det ikke etter det. Men vi kan skilje etter her. At han tar som et fralse, at det er under apert. Og han legger en så gåa, og så kunne si effektiva medregler om dette vi brøver kærløkene, at kærløkene til akkurat nøysysken, som er medreglene om hvert vi gjør. Så vi ser frelse sitt apert, og så rettar nøsle av frelsen. Og så er det frelse til kristne samband vi tilbyan, og i kapitel 11 er det så fyrkjøpan gods tilbyan,
Og framvis i 11 er det fyrkjipa gods i brevbrødingene, og så 12-14 er det fyrkjipa gods i antallet og nøygavn. Og så er det opprøsningen i kapittel 15, det er vissan, og så nøyter han imenska matar av vittjer seg her opprøsningen på. Han nevner bare til søvelige, til vittne som er da, til logiske og til godfrøyelige, og så etter vi egne rønt. Men hatt kapittel 15 er opprøsningen. Og øyne kapittel 15 svarer han så tar med spørningen til opprøsningen av deg og hva vi tar med som livet er kommet inn av bostadskjensene. Så er det enden av brevnen, og her tås det om mannagangene, eller hvordan øye gjør i samband med innsavningene, til det fattige og nøye syskjene, og annars om det. Og så atlander han kommer til vidjaner, og så ender han ved sånn et etja til en høskende etbord og ommel. Så vi så ikke at det fevner om nekv evne. Nekv spennende, nekv alvorlig, og nekv som vi kan kæve i. Men jeg husker neste løtene, jeg vil teka troi, eller hvis jeg fyra kanskje punkter, så er sånn her i jøkkenen fyra korinthbrev. Og så tja vi tog i hvordan bæger hvordan det som skal til for at leva et liv, hva vi kan tjene herren finst et sted her til okken. Og hvordan god hever skipa alt dette. Amen.